føler at her i Norge så er det veldig sånn at vi går i flokk da, at vi skiller oss ut i flokk, sånn at nå har jeg på en måte da vært i London, for jeg har litt kontakter i London, litt musikerkontakter, og sånn at når jeg har vært og liksom fått en sånn stilforandring da, og jeg har da fått en veldig sånn, som dere ser da, så jeg har fått gjort noe med håret mitt, og det er veldig sånn tidsriktig. Og så er det sånn her i Norge at vi bruker lang tid da, på å få til det der med mote og sånt, sånn at jeg føler nå at jeg med den, det her er en sånn rockesveis, at jeg er foran på en måte med den frisyra her, og det jeg sier at jeg ser fremover nå, jeg må si det, jeg ser fremover nå, for nå kommer det virkelig til å ta av, derfor steker jeg ass, jeg gleder.